Yes. Tenkte jeg skulle syre opp en steinflueimitasjon. Dette er en flue som er basert på litt forskjellige mønstre. Jeg har slitt, jeg vet ikke om andre sliter, men jeg har slitt med å finne noe som jeg syns er tilfredsstillende i forhold til silhuett og sånne ting. Det er mange som bruker, som jeg har sett i hvert fall, da, som har brukt attraktorfluer med mye hackle og sånne ting. Jeg syns det blir for meget, ass. Det blir for mye styr. Og jeg får meg ikke til å knyte på den på fortommen. Så da måtte jeg søke litt rundt. Fant litt forskjellig inspirasjon på litt forskjellige steder. Og til slutt så fant jeg en liten måte å lage noe som jeg hadde litt trua på. Da kom jeg på den her, som er en hybrid av da mange mønstre. Enkle teknikker til tross. Lett å binde, tar kort tid. Består av mye materialer som flyter godt. Kroken her, som jeg har brukt på denne fluen, er en AREX FW504. På akkurat denne flua her så er det vel størrelse 12. Vil du ha den uten mottaket, så kan du ta en FW505 eller en annen type krok med stort krokgap. AREX har også en type krok som heter FW510 eller 511, som gir liksom også stort krokgap, da. Videre så har jeg brukt polyesjenil som underkropp. Jeg har brukt CDC som vinge. I denne flua her så er det 3 fjær. Hvis du vil ha en annen type vinge, som er litt smalere, som gir en litt annen type silhuett, så kan du bruke en sånn her. Det er et Swiss Straw-opplegg som gir litt smalere profil, men har litt dårligere flyteegenskaper, så der har jeg klemt inn en liten foam-bit på undersida av vingen, som skal jo være kropp, for å få litt mer oppdrift og flyte enda litt bedre. Flyter bra, den polygenilen også. Videre så er det thorax. Der er det foam i toppen her. Det er også for å splitte fjærene, men også for å skape gode flyteegenskaper. Og så er det beina, som er elg, eller kroppshår av elg. Og disse har jeg brukt en metode som James Lund har, om han har kommet opp med den, det vet jeg ikke, men han har delt den. Og jeg likte den veldig godt, så den skal jeg gå gjennom etterpå. Og så har jeg smelt inn litt dubbing litt her og litt der, for å få enda litt mer som kan skape bedre flyteegenskaper, da. Så det er vel egentlig det. Da tenker jeg at vi bare skal surre opp den her. Og så, da har jeg funnet fram en krokstørrelse. Dette er 12. Og dette er den AREX 505 som jeg nevnte i stad. Tenkte jeg kunne vise den også, når jeg først var inne på det. Så, tråden jeg bruker til den flua her er i dette tilfellet Semperfly Nanosilk. Dette er vel 12-0 svart. Grunnen til at jeg liker å bruke nanosilk på fluer som det her, er fordi at disse elghårene er litt strie, litt leie å ha med å gjøre. Så for at det skal bli lettest mulig å surre inn det, så bruker jeg nanosilk, for da får jeg spredd håret litt, og jeg er ikke redd for at jeg kan dra på litt uten at det stikker av. Når det gjelder kroppslengde og sånne ting på polygenilen, så pleier jeg bare å gjøre sånn. Sånn cirka kroklengde. Smell inn den på eller ikke innbindingspunktet, men ved enden av spissen her sånn. Surrer jeg meg fram, så jeg får låst dette her ordentlig. Polysjenilen kan tvinne seg litt. Det er ikke noe problem, det. Sjekker at alt ser fint ut på undersiden. Det gjør jeg. Klipper av overskytende. Skal vi se, der. Og så kan du jo være litt jovial mot deg sjæl, og så legge på en liten dert med supplim
dette tilfellet så har jeg valgt Gulf Minuteman Klasselim. Og så bare drar vi noen runder over der også, bare for å låse det hele og få limen godt ned. Og så vil jo gjerne ha en litt sånn tapering på den kroppen her. Så for å få til det, så bare klemmer jeg inn der under. Flamme. Og et par runder. Spekk. Og da får du en liten tapering på den. Så du får en litt sånn penere avrunding på den. Har du noe å si? Hakke peiling. Men jeg har trua på at det er det. Eller, jeg har ikke trua på at det er det, men jeg har trua på at små detaljer. Kan det funke? Ja, det er klart det kan det. Men om det fisker noe bedre enn noe annet, det kan jeg ikke svare på. Men vi surrer jo stort sett på ting vi har trua på, så da blir det jo sånn. CDC, den bare tar jeg også form litt grann. Gjerne sånn at hvis fjæra bøyer seg litt grann, at du legger fjæra ned sånn at bøyen går mot haletuppen, da slipper du at det sprer seg alt for meget. Sånn, sørg for at det er like langt som enden på kroppen. Der. Og så surrer vi dette inn. Smekk. Strammer til det godt der. Sånn. Hopp. Klipp av. Sjekk at det ser greit ut under. Det gjør jeg. Og så bruker jeg en sånn foam-sylinder til thoraksen. Det kan du egentlig velge selv om du vil gjøre eller ikke. Jeg synes det er greit fordi at den er rund, så den er litt lettere. Du slipper å klippe det til hver eneste gang. Men det er ikke noe i veien for å klippe til foam hvis du har lyst til det. Og så binder jeg den sånn at jeg ser at den på en måte fløsjer, men det er jo ingen starter. Hvis jeg er fornøyd med det, så bare sørger jeg for at den sitter godt. Fint. Og så elg. Da klipper du bare av. Her må du ta litt i henhold til størrelse da. Du skal ikke ha for mye bein, men samtidig så er det noe med at hvis du har en del bein, så kan det stabilisere flua litt igjen i hvert fall. Jeg vet ikke om det har noe å si for fiskbarheten, men det praktiske er jo også en vesentlig del. Sånn. Smeller vi det ned i stackeren. Og så måtte jeg nappe ut et par ekstra hår. Så da tar jeg og fyller på litt. Sånn. Det er stackeren med seg. Sånn. Stekker vi disse så vi får de likt. Her er det gjerne litt hår og sånt som følger med. De fjerner vi. Sånn. Og så er det å måle til. Og det jeg gjør da, for å få hårene sånn cirka i henhold til størrelsen på flua, så måler jeg de sånn at jeg cirka har lengden på krokskaftet. Og så, jo, det skal vi gjøre. Så er jeg litt sånn keen på at disse beina skal være litt sentrert i thoraks. Fordi at da får du spredd de litt mer ut. Så jeg legger inn en liten klump med dubbing der for å skape et lite opphold. Disse måler jeg på nytt. Ok, de er fine. Setter de ned. En over, sikrer med to, strammer til. Og så surrer jeg det ned. Her kan du velge å bruke voks hvis du har lyst til det. Jeg synes ikke det er nødvendig, for det her får du såpass mye. Du får stramma det godt, og det stikker ikke av. Sånn. Her sånn er det ikke dritviktig, for mitt vedkommende i hvert fall, med en tapering. Du kan finklippe det hvis du har lyst. Ikke noe i veien for det. Men vi kommer til å binde mesteparten av dette ned. Så kommer det til å skjule seg under litt dubbing allikevel. Og formen kommer oppå, så det blir ikke et problem for deg, for å si det på den måten da. Sånn, en liten dert med litt svart superfine. Og så klemmer vi det ned. Og så ser du, dette blir jo liggende oppå kroken, så det har ikke noen praktisk betydning for flua di, om det syns eller ikke. Det er mer sånn en estetisk preferanse.
Men jeg pleier også å dubbe det i enden her, sånn at du uansett får pakka det litt godt ned, altså. Og gjemt det litt. Så, da har vi gjort det. Det du da gjør, er også å splitte de elgårdene, så du får sånn sirkus på hver side her. Det er greit å bare ta på midten. Se at det blir sånn høvelig. Og så ser det cirka sånn ut. Og så tar du tak i formen og drar frem. Og da vil automatisk håret dra seg litt til siden. Suverent, akkurat det vi vil ha. Legger den oppå. Pass på ikke dra for mye, så du beholder formens flytegenskaper best mulig. Surer ned, opp. Og så binder du klart til whip finish. Sånn, 4-5-6 runder, alt etter hva du er gira på. 1-2-3-4-5. Jeg kjører alltid to whip finish, altså. Er det nødvendig? Ja, det kan du lure på, men det er... Foreløpig så har ingen fluer jeg har fisket med gått opp i hvert fall i slutten her. Da er det heller en fjær som ryker, eller et bein, eller et eller annet annet. Så drar du dette her litt fram. Du vil jo se at det sprer seg ganske fint. Sånn som det der. Blir ikke så dumt. Og så kommer litt av, eller kommer den teknikken da, som James Lund viste. Du finner det på, han heter jo Once and Away på Instagram. Så der får du litt info hvis du skulle ønske det. Nål, lighter, og så varmer du nåla litt grann. Pass på å sikkert bli for varmt, for da kan håret gå alle veier. Og så legger jeg det bare inntil, legger fingeren over, og så presser litt ned, og ser at de bøyer seg. Og så kommer jo liksom kunsten av å prøve, og dette er jo ikke bare, men knoter ofte litt til. Og så prøve å spre det litt grann, og bruke den litt varme nålen til å skape en form for, uttrykk da. Gjerne dra de litt bakover, sånne ting, så du får liksom, tanken er at du skal illustrere de bena som steinflua har. Og da er det jo litt overalt. Eller ikke overalt. Skjønner jeg mener. Så splitter jeg det litt grann til å begynne med. Det kan være det letteste, for da får du ikke alle i hverandre. Så du splitter litt først, så kan det lette jobben, synes jeg. Og så fortsette å skape... Eller forme de. Litt sånn møysommelig akkurat det her da. Trenger du det? Nei, sikkert ikke. Men jeg liker det, altså. Jeg synes det er litt artig. Da får du liksom eget uttrykk på flua. Pluss det du skaper da. Det er en veldig fin... du skaper en veldig fin fordeling på vannet. Sånn at du får en flue som holder seg stabil. Sånn, det er egentlig ikke mer hokus pokus enn det her. Nå kan du velge å lure på en liten dert med lim akkurat whip finishen din. Som sagt, jeg mener ikke at det er nødvendig. Jeg har til gode opplevd at det her går i dass. Selv under praktisk fiske, så er ofte den whip finish knuta det siste som ryker. Hvis du har tatt den 4-5 runder og ganger 2. Så det var det. Det er ganske så streit det her, altså. Lite hokus pokus, men du får noe litt annerledes enn disse vanlige traktorfluene da. Så det, håper du digget det, og hvis du gjør det så må du gjerne subscribe og greier og greier. Ja, det er supert. Ha det!